Etter en lang periode på reisefot er Manchester United tilbake på Carrington. USA-turnéen er ferdig, avsluttes med et, ja, hva skal man si, et nedrig 3-0-tap mot Liverpool. Men sånn er det med preseason. Det var flere bekymrede miner i studio sist vi møtte Eivind, for da hadde dårlige skadenyheter kommet. Men hvordan er nerva etter kampen mot Liverpool? Nei, glem jo fort resultatet da. Det er preseason, og det er mer enn nok av gode greier å ta med seg tilbake igjen til Manchester, tenker jeg. Gode greier at du er her også, Fredrik. Hyggelig å se dere. Det er jo utgjort timing da. Her er en Amad Diallo som herjer hele sommeren, mens Fredrik er på ferie. Så kommer han tilbake igjen. Ja. Da er det stille. Det jeg skulle starte med å si var at resultatet lyver, mine venner. Hvis man skal grave og på en måte finne noe positivt fra den 3-0. Og der, jeg sitter jo med utrolig mange spørsmålstegn og masse usikkerhet knyttet til det laget her, før det nærmer seg en ny sesong. Men jeg synes jo den 3-0-kampen, der er det jo bare utrolig rart at ikke United skårer mange mål selv. Og så ser det overhovedet ikke bra ut å tape 3-0 mot Liverpool, men resultatene i en preseason, så lenge disse spillerne tåler å få en sånn smekk, så er det greit. Og kommer til sjanser, skaper mye. Altså, jeg er faktisk null bekymret. Mm. Altså, jeg er jo sjelden positiv etter denne sommeren. Jeg husker så godt den sommeren under Van Gaal. Da hadde jo alle så kjempetrua, alt så bra ut i preseason. Hadde fått inn en strukturert gærning etter David Moyes. Og så dro jeg til Old Trafford, Swansea i første seriekamp. Og Gud hjelp meg for en nedtur. Så resultatet i preseason er null verdt. Ja. Helt enig. Jeg husker den Van Gaal preseason selv. Det så helt sinnssykt bra ut med kombinasjonsspill og spillestil som satt, og så begynte sesongen, så var det sånn, nei, det gjorde ikke det. Så, men likevel, det blir 3-0 til Liverpool. Hvis vi begynner med det, er det noe du er bekymret for etter å ha sett den matchen? Det er jo sist, altså vi var jo på Liverpool-match i FA-cupen, Eivind, og observerte Erik Ten Hag på veldig nært hold. Det jeg la merke til da, var at de instruksjonene Erik Ten Hag gir fra sidelinja, de blir ikke lyttet til av spillerne. Og det å se et så høyt og aggressivt United presse så intenst, egentlig i ny formasjon også, som gir meg bare sånn, wow, her er vi inne på noe. Og så ser man jo bare det man ser på TV-en. Den får jo ikke med seg alt. Men så sitter det liksom, hvor blir det av den forsvarslinja? Når skal den presse etter egentlig? Og det gjør den jo ikke. Den faller jo, mens resten av laget står etter. Og det er jo det du får med John Evans og Victor Rindeløv og Will Fish og de gutta her. Og det er jo nettopp derfor fart bak der er så utrolig viktig for at i det hele tatt noe skal stemme. Og du hører ikke når de står og roper press oppover, og det skjer ikke. Så det er jo det jeg blir bekymret for da. Men det er det jeg også tror man får gratis med Luke Shaw, Lisandro Martinez og Lenny Yoro inn. Og det er vel ingen av de som bekymrer deg da, i den bekkrekka som skal være med? Det er jo poenget, så lenge folk er friske og raske, som vi må finne ut om de noen gang kommer til å bli. Men i en sånn, i Ten Hag-fotballen så må du ha de spillertypene. For de som ikke stoler på farta si, de ødelegger rett og slett hele strukturen i laget. Det er de som skaper rommene på midten. Ja da, Casemiro sine bein har ikke den farta den de burde ha, men når han også blir isolert alene der, fordi laget hans lager rommene som han egentlig ikke skal trenge å dekke, det er det som bekymrer meg. Men det tror jeg sitter ganske automatisk når du har de riktige spillertypene inne i laget. Det som bekymrer meg er noe som kan løses på overgangsmarkedet, og som jeg tipper vil bli løst. Men det er den der forbannelsen vi har på skader, og spesielt på stoppeplass. Nå har vi på en måte snakket oss ferdig om stakkars Lenny Yoro, som får en skjev start her i United. Men så er det først da Harry Maguire, som ja, det er en precaution, men han kan da ikke spille den matchen mot Liverpool. Og så må både Lindeløv og Johnny Evans ut. Evans var vel syk, og Lindeløf også precaution, men dette her er et sånt mønster på disse stopperne. Det er alltid et eller annet, da.
Og det er litt rart at man kan snakke om at nå er det Maguire og Lindeløv liksom, som er United stoppepar inn i den nye sesongen her. Kommer Martinez etter hvert, men det er så skadeutsatte stoppere at jeg tenker at det må være en no-brainer å få inn De Ligt. Ikke bare fordi han vil heve nivået, men fordi de trenger enda en stopper som forhåpentligvis ikke er like skadeutsatt. Men jeg får sjokk om De Ligt ikke kommer til Manchester United. Da får jeg totalt sjokk. Altså, det virker som at dette er... Nå har det bestemt seg. Ja, de driver og flikker. Altså, ja. Nå er det hardball de siste. Men om man kommer til seriestart, eller om det går og drøyer, det kan jo være... Spennende å se om de gjør et siste forsøk på Branthwaite. Nei, det tror ikke jeg. For det er så... Det gapet er så stort, da, mellom De Ligt og Branthwaite. Og når du har fått napp hos Joro, så legitimerer det i mye større grad å hente De Ligt enn Branthwaite, synes jeg. Takk på alder og rutine. Ja, og at du får to fra Bayern for en hos Everton, da. Ja. For mindre enn det Brantford ville koste. Men det er det at... Han slipper privatflyutgiften på Brantford. Det er helt riktig, og der er du god, Martin. Bussen. Men hadde det vært kun en stor sentral fra Bayern, så kunne jeg sett for at de satt og lurte litt på hva gjør vi her, for vil egentlig ha Brantford mest? Ja, det er han de ønsker seg mest, og det er derfor jeg tenker det kan være et siste pressmiddel mot Everton, som også... De står jo hardt på at de kommer ikke til å selge, men de gjør jo det til riktig pris. Og så er spørsmålet da om de prøver seg på et lite skambud på tampen for å se, kan vi få valg her? Kan vi velge mellom De Ligt og Brandt? Ja, men hvis du kan hente De Ligt og Ugarte da, for å få dette her til å gå opp, eller bare Brantwaite? Ja, da må det bli duoen, altså Ugarte og De Ligt. Enig. Og angående Maguire så har blitt fortalt at han, det var altså, det kalles jo precaution, men i hans tilfelle så skal det rett og slett handle om at vi ønsker ikke å ta noen sjanser for at du blir utsatt for en potensiell skade. Ja. Så han skal ha vært helt frisk, men de skal rett og slett ha spart han til City-matchen for å unngå noe som helst. Leia, og det er forbannelsen de også. Ja. Men det er positivt. De pakker jo nesten, husker du, Ledley King, han trente jo ikke for Tottenham. Altså, han bare spilte kamper, han skulle begynt med det. Bare sånn, dere spiller bare matcher. Sitt på sykkelen og trå. Du svømmer, vi treder. Ja. Det går jo ikke dette her. Nei, det gjør ikke det. Det er helt utrolig. Ja. Men det er jo positivt da. Ja. Selv om han også vil jo heller ikke løse det problemet der Erik Nag står og skriker at lag må stå etter. Det er jo også... McCoy liker jo da å ikke ha bakrom. Det andre jeg tenker på er det du er inne på der, midtbanen. Casemiro har sett bra ut i preseason, men jeg synes vi ser mot Liverpool at det trengs. Det har vært motstandere nå som i større grad kler Casemiro. Og så virker det tydelig at United kommer ikke til å klare å bli kvitt av han. Men å ha gått inn i en ny sesong med bare Casemiro som dette ankeret, det er jo alarmerende. Men hvis du sitter med Ugarte og Casemiro, så synes jeg det ser ganske decent ut. Absolutt. Og så har du Collier i miksen der også, som ikke er et rent anker, men som absolutt kan opptre i den midtbanen. Men vi kan jo få inn Øyvind Eide før sesongen her, for å få han til å analysere disse trendene som vi har sett i sommer. Men en av de er jo dette presset som er enda høyere enn før, og det gjør jo at oppgaven til, skal vi kalle det ankeret, jeg synes det blir feil når det er en midtbaneduo, i hvert fall den rollen Casemiro har da, som ryddegutt. Ja, en defensiv oppgave. Ja, den blir faktisk enda større enn det den har vært da. Så ser det ut som Casemiro blir, men jeg synes vi trenger Ugarte der. Men det med Casemiro, jeg er enig at han har sett fin, i hvert fall mye friskere ut i preseason, og så blir jeg veldig opptatt av at jeg er nødt til å se han prestere over tid i forskjellige kampbilder mot forskjellige motstandere for at jeg skulle kunne friskmelde. Og den første testen, jeg føler ikke vi får den på Wembley engang, det blir mot Fulham. Fordi det er da det alvor starter da. Det er da det er det tempo som de skal spille i. Men vi har vært strenge menn med rette, synes jeg. Men man ser hvor skadelyden han også blir av at forsvaret faller når de skal støte. Da blir han isolert i beste fall 2-1, ofte også 3-1. Og da ser han ut som en idiot, fordi forsvaret har begynt å rygge mot eget mål. Så han trenger også at den strukturen blir satt.
Og så har han jo ikke, siden han skulle få en god sesong da, det er jo lov å håpe på det, så kan ikke han spille 50 matcher. Nei. Nei. Han kan ikke, skal ikke, bør ikke, og så stusser jeg fælt. Eller jeg synes jo det er et positivt tegn, da, det at han har kapteinspinnet. Da har de jo ryddet opp sannsynligvis, etter det rotet som dro innom når de hadde gjennom der. For det var ikke bra det som skjedde i forbindelse med finalen på Wembley. Ja da, Gabriel Heinz har også hatt kapteinspinnet. men det tyder jo på at, ja. De rydder opp i rot, ja. Og ja. Det er bra. Ja, og Jadon Sancho skal spille pris. Ja, jeg synes jo det er ikke et kompliment, synes jeg, når du puttes inn der det er mangel på folk. Det gjorde han jo i preseason i fjor også, og hørte du si det, Eivind, han er jo en god kombinasjonsspiller som har mange kvaliteter med at han passer inn der, men samtidig så gjør han egentlig ikke det. Han spiller bare der fordi de mangler en spiss, og fordi de har bedre kantspill enn han å bruke. Men sånn som United så ut på tampen av sesongen i fjor, hvor Bruno og McTominay var de to der fremme, så passer Sancho plutselig inn i noe sånt, hvis de skal holde på med det. Mm. Men med Høylund frisk og Sirkse inn, så skal jo ikke United fortsette med det i utgangspunktet, tenker jeg. Men det er jo mest fordi det ikke er plass til Sancho, tolker jeg det egentlig som. Men det kan være et feil. Eivind, gi meg en jingle. Det er en fin dag for fotball, dere. Og en god United-prat i Uno-podcasten. På United.no så går det an å lese en gjennomgang. Dette er vinnerne og taperne etter Uniteds sesongoppkjøring. Og vi tenkte å fortsette i det sporet selv, Eivind. Ja, det er Yngve som har tatt en fin gjennomgang, så tenkte vi å prøve å ta vår vri på det. Det blir sikkert mye av det samme, men jeg synes det er en fin måte å oppsummere preseason på. Enkelt og greit deler det ganske tabloid opp i vinnere og tapere. Mm. Og det er jo... Se på Fredrik. Nei, vi skal jo ikke vente med førsteplassen. Nei, skal vi begynne. Nei, men han hadde... Jeg så liksom, han gnir seg i hendene. Så, vet du, vi må begynne der, Eivind. Jeg ser det på hele pånd. Blir varm i ansiktet. Ja. Hvem er vinneren, synes du? Amad. Casemiro. Amad. God gutten Amad. Skulle nesten gjort det til en sånn olympisk medaljeseremoni. Ja, men, ja. Nei, det har vært fint. Ja. Det har vært fint å sitte og se på dette på nattestid, og se at den herjer, viser hva han er god for, og leverer det Ten Hag-fotballen vil ha. Det er ikke bare med ball, det er like mye uten. Så han forfriskende er fin. Ja, absolutt. Men... Jeg vet liksom ikke hva jeg skal si, for jeg blir så glad at han presterer så bra. Og så er det vanskelig ikke gjenta seg selv, fordi kvaliteten hans, han på en måte, jeg synes ikke han var noe god mot Liverpool, men det var... Det må han også få lov til. Altså, men, når vi var i Manchester, jeg sitter og venter på Rasmus Høylund, og så, jeg husker ikke, men sånn som jeg husker det, så det gikk jo litt United-spillere rundt omkring da. Og så ser jeg liksom Amad kommer, og så mener jeg at jeg ser på deg, Fredrik, og liksom gir deg et nikk, og liksom, hei, der kommer gutten din, liksom. Og så filmer jeg vel det her, men du virker som du blir satt ut da, av hele greia, og så tenker jeg han gjør seg til litt, for jeg drev av filmen, så tenkte jeg, ja, det blir gøy å legge ut da, men etterpå, du var jo faktisk helt, du var preget etter å ha sett Amad Diallo, kanskje spesielt fordi han da ga seg litt nikk og liksom highlights eller hva han sa. Nei, jeg blir pinlig berørt, det er jo flaut. Vet du hva, det skjønner jeg. Ja, men at det er flaut, ja. Ja, dette høres ikke bra ut. Men nei, jeg synes det var stas å hilse på han. Og så, det er vel på en måte blitt ikke... ditt hjertebarn dette, for du har vel hatt veldig trua på han her helt siden han kom fra Atalanta, og det har jo gått opp og ned siden. Ja, men det har jo... Og det var jo fordi han bestod den berømte YouTube-testen, at jeg hadde trua på han fra Atalanta, at han så ut som Messi på treningsfeltet. Det er jo syltynt grunnlag. Men det var noe der jeg bare likte så godt da, som jeg gjorde at jeg tenkte, får han sjansen, så har han noe han faktisk kan gjøre for United. Og så er han så snill og grei. Han virker så snill og grei. Og vil være der hele livet. Ja. Men han har jo nettopp byttet agent, ja. Som ikke nødvendigvis er et sånt... Nå, etter den preseason her da, ja. Han gjorde det før preseason, bare så det jeg har sagt. Da ble jeg sånn, ok,
vil han vekk fordi han ikke har fått nok sjanser, men etter den presisen her, så tenker jeg at den fremtiden ser ganske trygg ut i United. Men det klart han, Erik Ten Hag har ikke noe annet valg enn å la han starte serieåpning, tenker jeg. Klart, nå kommer Community Shield først, men jeg er blant de som ikke legger så nevneverdig stor vekt på hva som foregår der. Men etter denne sommer... Du og Morin, ja. Ja, helt riktig. Jeg er helt like der. Fordi det handler jo om, hvis de ser på han som en viktig brikke i dette laget, så ville det vært en ren kniv i ryggen å ikke la han få prøve nå. De må jo det. Men jeg hører at dere føler dere veldig trygge på det. Akkurat den med at Garnacho kommer tilbake nå gjør at Ahmad må jo få sjansen i starten. Men er det et rent vikariat til Garnacho har fått ferien helt ut av beina? Det er her den har må bruke sine managerferdigheter da. Og dette som Ferguson var så god på, som jeg sa i forrige episode, jeg synes det er et takknemlig uttak nå, i hvert fall mot City. Og så vet vi hva... Hvis Ahmad blir spist opp av Guardiol eller hvem som spiller venstrebekk der på til helgen, så kan det hende at Garnacho plutselig inn igjen. Men Garnacho kommer nå tilbake på Carrington en uka her. Ahmad har hatt en sommer hvor han har vært Uniteds beste spiller. Det er en no-brainer mot City. Og så blir det jo litt uke etter uke, og da er det den klassiske da. Ulike motstandere krever ulike spillertyper og så videre. Og det er en kjempestyrke, at de kan velge ut fra kampbilder, men det jeg har kritisert Erik Ten Hag for tidligere er jo at han har vært for dårlig til å rotere, og for dårlig til å straffe de som er dårlige, og for dårlig til å belønne de som er gode. Så derfor har jeg ingen tillit til at Ahmad nå skal belønnes for det. Også fordi konkurransen er sånn litt i stor, og fordi at Rashford og Garnacho er kjæledegger, som i utgangspunktet er tiltrekket en fast plass, i hvert fall. Som man forlot serien i fjor, da, så har Ahmad utfordret den tankegangen. Det jeg ser på som positivt er å ha så mange nye trenerhoder inn, som skal utfordre og diskutere sammen med Erik Ten Hag, og finne den beste løsningen sammen. Så hvis Van Nistelrooy og Georgsson og resten av gjengen sitter og sier at Ahmad skal starte, så taper Erik Ten Hag den diskusjonen hvis han nå begynner å blande inn Antony, som han ikke ville gjort, da, men Garnacho også. Så der har jeg tro på sunne, gode diskusjoner, hvor de faktisk sammen lander på den beste avgjørelsen, og at den svaken Erik Ten Hag har, den blir utfordret. Men er det særlig en jeg håper får en litt myk start her, så er det Garnacho. Han var så kjørt på slutten av forrige sesong. Kose seg på ferie. Ja, kose seg på ferie. Og ikke minst, ikke bare kast han ut i et eller annet usmart her nå. Nei, for det trengs ikke heller. Nei, det er det ikke nødvendig i det hele tatt. Så om han starter i Brighton, synes jeg det er fint. Men jeg la nå Ahmad... som endelig svever på en eller annen fin greie her, la han få den muligheten. Mm. Hvis han ikke tar den, for det er greit at du drømmer og er forelsket og har alt det der, men jeg gjentar meg selv, vi har ikke sett han over tid. Nei. Men man må jo gripe sjansen, det er jo det også maser om, at de som får spille så mye, heller ikke har gripe sjansen, så hvorfor får ikke da nummer 2, nummer 3 og nummer 4 på benken sjansen? Så det gjelder jo for Ahmad da. Når han først nå har spilt seg varm og vist hva han er god for, så må han vise når det faktisk gjelder, og gjør han ikke det, så venter jo Garnacho, og potensielt Sancho og Antony. Så det gjelder jo for alle, selv om det er mine favoritter, og kanskje det er vanskelig å være like utålmodig eller tålmodig fordi man på en måte har ekstra hjerte for, men han må prestere, og han vet jo selv at får han sjansen fra start i serien nå, så er det mange som puster han i nakken. Ja. Jeg vet at du kunne sitte her og prate om denne karen til langt ut i neste uke. Men det er venstrebekk-posisjonen har vært debattert lenge. Har United en litt annen ro nå, Eivind? Vet ikke. Jeg tror jo sommeren har blitt brukt til å teste Harry MS, og den testen har han bestått med glans. Og så er han bare 17 år, og fyller vel ikke 18 før i mars, hvis jeg ikke tar feil. Så det er jo ikke, og ser du på rykteradaren, så er det jo venstrebekker der. Jeg er veldig usikker på om de nå skal holde Amas i klubben, la han trene med førstelaget, være i tropper, spille U21-fotball, men det synes ofte, i hvert fall tidligere, har vært en greie også i andre klubber, det er at når du er mellom, i det terrenget mellom U21-fotball og førstelag,
så er det ikke en hverdag hvor du spiller U21-fotball og trener med førstelag og er på benken. Nei, det ender med at du sitter bare på benken og trener, men du spiller ikke fotballkamper. Og det høres for meg ut som en dårlig løsning for en 17-åring. Så jeg håper nesten at hvis tanken er at han ikke skal spille all verden, at det blir et utlån, men at det kanskje gir mening da å gjøre det i andre halvdel av sesongen, fordi i første halvdel her så er det både Liga Cup og Europa League. Men han har vist seg verdig. Jeg har ikke noen problemer med å se at han kan gjøre en god figur i Liga Cup og Europa League med det nivået han har vist. Enig. Men det er et kjempeproblem det du nevner med når du faller mellom barken og veien, ja. Og på en måte du blir ringmannsland. Så hvor mange spilleres talent blitt forvaltet dårlig i United, hvor de burde spilt eller vært på utland, og så sitter de nettopp der og bare gjør ingenting uke inn uke ut. Jeg synes jo han, jeg er jo veldig fan av han også, men jeg synes jo uansett hvor mye godvilje jeg legger til, så ser man også hvor uferdig og umoden han er. Det skal han jo være. Det, selvfølgelig, det hører jo med, men litt sånn nymotens venstrebekk, som vi visste, best offensivt. Det var ikke bare mot Arsenal at han sovna og skrudde av, eller mot Betis. Nei, bak ryggen hans har det skjedd en del. Ja. Han sov jo. Ja. Han skrur av, kobler av, følger ikke med på en måte. Det skjedde i to kamper på rad, tror jeg. Og så synes jeg han klarte seg veldig bra mot Mohamed Salah, da. Han gjorde det. Så, nei, ekstremt spennende. Og jeg tror kanskje at jeg har lest at Masraoui kan bekle begge bekka. Mm. Og da lå sannsynligvis fortsatt et førstevalg på høyre, og så spiller Masraoui når Luke Shaw ikke er tilgjengelig. Og da trenger de ikke å signere en ren venstrebekk, og da kan også Harry MS vikarere hvis det skulle være behov, men da har de plutselig god dekning der, for Malaysia kan også være tilbake innen to måneder. Så plutselig nå, sitter de med 3-4 bekker. Ja. De kjøper ikke en ny venstrebekk nå, tror jeg, fordi Masraoui blir den bekken som kan spille på begge sider. Nå hørte du som en ishockeytrener fra Lørenskog. Begge bekka, jeg gjør det. Ja. Fredrik Larsen, eller noe annet. Ja. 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 Blakeren. Blakeren, ja. Blakeren. Ja. Ja. Og så er det jo en... Jeg vet hvem Collier er. Ja. Det er Brandon Williams som nekter å dra. Mm. Når jeg ser han, så er det sånn... Oi, det er Brandon Williams, er ikke det? De var kliss like da han signerte, i hvert fall. Ja, ja. Og så har de vokst litt fra hverandre. Ja. Men han har et fett... Han har sånn, det der hengslette... Ja. Jeg liker å se på det. Strømpene langt ned. Ja, ja. Det er ikke... Når man ser hvordan han kler seg, så tenker man ikke at han har den energien. Nei. Han virker mye mer daff i utseendet han er. Han dekker jo enorme rom i et imponerende høyt tempo, og så... Var han veldig god frem til det uheldet mot Liverpool, som han på en måte blir straffet brutalt for. Men jeg synes han har sett veldig bra ut, ja. Og så er det litt viktig, da, synes jeg, å påpeke at det er ikke supertalenter over hele linja i Manchester United nå. Vi har for all del en god del. Vi har to Fletcher-tvillinger og Shay Lacy, som har vært skadeplaget forrige sesong og litt sånt nå, men jeg ser på både Ethan Wheatley og Toby Collier som ikke nødvendigvis fremtidige United-spillere, men det at de får sjansen til å vise seg frem og griper de mulighetene, jeg synes det er godt å se at United fortsatt gir de muligheten, og at de kan gjøre en jobb for Manchester United, selv om de ikke nødvendigvis har en fremtid. Og Manchester United må jo tilbake til den posisjonen der du feeder andre Premier League og Championship-klubber for økonomisk, altså særlig nå med de nye reglene, altså det er jo så gunstig å selge akademiprodukter. Så det er veldig, veldig viktig. Ja. Og det blir jo sagt at de er veldig fornøyd med det salget av Willy Kambala. Det er på en måte et eksempel på hvordan de tenker i forhold til det her med å hente inn alle disse spillerne som de hentet fra Europa, de som ikke blir gode nok, de selges videre. Og så handler det da om å sikre seg disse mulighetene til å hente dem tilbake igjen. Mm. Du slapp villig fri til slutt. Ja. De gjorde det. Der satt den. Mm. Men med Collier så er det... Jeg skvetter når jeg ser hvor gammel han er. Ja. Slår han gjennom, så blir det en late bloomer som liksom... Ja. Selv om han er ung, så er han ikke spesielt ung i denne sammenheng. 20 år, ja. Mm. Så... Hadde ikke vært for at Erik ten Hag la skulderen rundt den etter FA Cup-finalen mot City, så hadde jeg tenkt at dette er en typisk preseason-spiller som fort kunne blitt solgt innen overgangsvinduet, så tenkte jeg, det tror jeg ikke nå.
egentlig utelukket på grunn av den armen rundt skulderen og Kobe Mainoo-sammenligningen her. Så jeg tror han kommer til å spille en rolle. Det har jo kommet tydelig frem nå. Men man har sett disse preseason-spillerne som imponerer litt, får mye spill til, og så blir de solgt før sesongen begynner. Ja, og han er den klassikeren. En ting er med MS, men hva gjør du med en på 20 som trenger kamperfaring? Mm. Altså, skal han være med i troppen, eller skal han til championship? Ja, for han kan egentlig ikke spille i en fotball heller, synes jeg. Når du er 20, så skal du være forbi det. Så... Ja. Men han er jo tiltenkt en rolle denne sesongen, sånn som rapporten er. Så får vi se hvor mye spiltid det faktisk blir da. En som kommer til å få mye spiltid, det er Marcus Rashford. Og det er noe annet med han. Det er det altså. Du sa jo det forrige uke, Eivind, at du ble bekymret da du var på Lerkendal og tenkte at dette er samme gamle suppe. Men det er et annet steg og et litt annet blikk å spore hos Marcus Rashford. Det er det altså. Ja, men det er det. Det er faktisk det. Det er en annen energi, og bare bildene han og Sancho som smiler og ler. Du ser, altså, jeg føler ikke at man så den livsgnisten og gleden i han forrige sesong, at det virket som, det var ikke bare prestasjonen på banen så tungt, det var livet generelt. Nå virker som han er oppe og nikker en, har smilet og humøret i behold. Og på Lerkendal så var det, jeg så den luka han dro tidlig i matchen, og det var det eneste, og da var sånn, ja, helt enig med Eivind, dette er... fjorårets Marcus Rashford, til tross for at han har hatt fri og muligheten til å få overskudd. Han ser bra ut. Han gjør rett og slett det. Jeg skulle gjerne hatt noe enda hardere fakta å binde det håpet til. Det har blitt ei straffeskåring i sommer. Mm. Skulle gjerne hatt noen flere målpoeng. Fordi ja, det er han som på en måte skulle stå frem i sommer, da, som den stjerna og som skulle score mål og være den frontfiguren, men det har jo vært Amad. Mm. Så jeg synes jo fortsatt at han har en vei å gå her. Ja, ja. Og når alvoret begynner, så er det litt sånn, med tanke på det vi snakket om i stad med disse vingene, så er det så mange der nå, hvis alle blir. Det kan jeg fortsatt ikke forstå, men da er det Amad og Garnacho og Sancho og Antony som kommer til å prikke Rashford ganske raskt på ryggen, da. Og det er også bare bra. Men jeg vil heller ikke frisk, men jeg bare synes at tendensen peker i riktig retning. Og så lukter det ikke 30 skåringer av Rashford. Deg om det. Jeg hører at du sier det. Okay, jeg har sagt 25-30. Er det ditt endelige svar? 25? Jeg sier 25, og han skårer mot Fulham. Ja. Legger inn en liten sånn pre-bet der. Ja. Ja, 25 i alle turneringer, antar jeg. Ja. Men det jeg ofte kritiserer Rashford for, er at når du får scoringer, så er han for dårlig i banespillet. Det jeg synes har vært en tydelig tendens den sommeren her, er at han er mye bedre i banespillet, at han er mer fornuftig med ball, og gjør at laget klarer å lage lengre angrep når det er riktig ikke blir kontra på. Ja, men dette er min siste... Det sier jeg, altså, dette er nå. Altså, det må skje nå. Jep. Det kan ikke være en sånn til med Marcus Rashford. For da har han egentlig etablert seg som en medioker angrepsspiller, mens verdensklassegreiene har vært blaff. Ja, og da trøbler United litt også, fordi vi har jo hatt den overgangsdebatten her om Rashford flere ganger, og det er fordi det er nå, den sommeren her, de kunne få bra penger for han. Leverer han nå det samme en gang til, en fryktelig sesong, har gått 2 sesonger uten å score mål nesten, så er vi jo nede, altså da får du ikke penger for han. Ja, men hvem vil ha han da? Ja, så, nei. For jeg er enig, det er nå eller aldri, men samtidig er det ikke det, fordi hvis han leverer dårlig en sesong til, så er United støkk med han. Ja da. Ja. Men jeg har tro på at det blir en fin sesong, og så bare basert på at han har skårt 1 straffeskåring, så lukter ikke 30 skåringer han, men han er... 25. 25 var det. Ja. Og det har vært en blessing, tror jeg, at han slapp unna EM. Det har gått i et bankakjør her da, siden Midtjylland. Jeg gir meg på det. Får tilbake så. Det må være bra. Og det er jo en helt enorm gamechanger for Marcus Rashford. Ja. Altså, og punktum. Og kan denne høylønnsskaden være en liten blessing in disguise for Rashford, som da kanskje skal spille med en falsk nier foran seg? Blir det mer rom? Kan han ta mer plass? Kommer han oftere til målsjanser? Jeg vet ikke, men det er vår jobb å sitte her og prøve å se mulighetene. Your job now. Yes. Ja.
God en tid. En annen som jeg også er veldig glad i er Mason Mount. Og jeg synes Mason Mount også har sett decent pluss ut i preseason. Kommer til muligheter mot Liverpool. Jeg elsker jo de der løpene han tar, som det er ingen andre som tar i den Manchester United-troppen. Så per nu så mener jeg at han kan få lov til å starte i tieren i stedet for Bruno. Og Bruno kan være en falsk variant av hva han måtte ønske. Det er også en god løsning. Ja, og det er jo, nå er jo prosjekt Mount i en midtbanetor. Så er ikke toeren denne gangen. Nei, det gjorde ikke det. Den er det skrota? Det virker jo sånn. Jeg tror det. Ja. Og det er jo et problem. For da er Mount en reserve når alle er friske og raske og i form. Da spiller han en rolle når de er sliten eller skada. For han har noen kvaliteter som dette laget absolutt trenger. Men jeg ser fortsatt ikke hvor han skal spille når alle er tilgjengelige. Jeg gjør ikke det, altså. Nei. Jeg savner målpoeng. Jeg synes jeg har sett Mount mye bedre enn det jeg har sett den i sommer for Chelsea. Og han er en sånn målpoengspiller. Jeg tror det er det han måler sine performances i. Og der mangler det fortsatt mye. Der er han langt unna Bruno. Men absolutt, som jeg sier, vår jobb er å se muligheter, og han har levert. Så han er på pallen i sommer. Så får vi se. Vi har fått noen spørsmål da, angående det her med spiss. Badminton Mats, beste spiss med Høylund ute, Rashford, Sirkse, Bruno, kanskje med Mount i en Bruno-rolle, eller Sancho. O Salte 88, United vant de tre siste kampene av fjorårets sesong med Bruno som spiss. Spiller han der i sesongstarten? Jeg ser ingen grunn til å endre på det. Det funket på tampen av forrige sesong. Har litt med å gjøre her i hva slags forfatning Sirkse er i også. Jeg tror Sirkse og Rashford plutselig er to gutter som kan finne tonen. Men du merker det litt på måten Erik Ten Hag prater på, at han har akkurat kommet tilbake, han har ikke vært med på preseason. Så jeg tipper han kommer til å matches forsiktig i starten, og da tenker jeg at det er Bruno Fernandes, jeg altså. Jeg blir litt sånn barnslig med tanken på at vi ikke har fått sett Sirkse i aksjon. Jeg synes det er litt gøy når den bare blir kastet rett inn, enten om det er i Community Shield eller mot Fulham. Det blir litt gøy. Jeg følte at Ferguson alltid gjorde det. De som nysgjerrige, de var med fra start. Samme om du kom med flyet fredag kveld, du startet eller kom inn fra benken lørdag formiddag. Vi har bare fått se noen sånne triks han har gjort på Carrington, liksom, som er lagt ut på sosiale medier, og så får vi bare se når han kommer inn mot sitt, eller hva det blir. Men er det slik hver? Ja, han er svær. Ja, svær. Men dårlig på huet, hvis nok. Så da, vi får se. Ja, vi har alle noe å jobbe med. Ja, nok en gang det er det. Nei da. Vi må innom taperne, da. Ja. Og jeg ser jo at Yngve Pinnøyte nå melder Lenny Joro og Rasmus Høylund. Den er jo tapere, ja, eller altså kjipt. Ja, det er først og fremst kjipt. Det er det. Men ja, det må jeg nevnes på en måte. Ja, når du ryker ut med skade, så blir du jo en taper på den måten der. Så. Men dette gråt vi over i forrige uke. Ja. En vi også kan gråte over er Anthony, men det har andre grunner. Er det noe spor av håp her, gutter? Jeg ser det ikke, altså. Jeg beklager. Gå litt mot min egen filosofi her nå, med å se muligheter. Men, det er vår jobb, har du sagt. Siste fem minutter. Nå kan vi ikke grave lenger. For nå er vi da i en posisjon hvor Ahmad er i form. Rashford ser bedre ut. Du har Sancho som er inne igjen. Garnacho skal tilbake. Altså, den veien er altså så lang at det er ikke, det kan jo ikke legitimeres. Det kan ikke, altså, og når han går ut og sier via han Romano at nei, han skal bli og liksom, men skal vi ikke høre om dette her da? Han har ikke startet en eneste match i sommer. Spilte 45 mot Arsenal, 24 mot Betis og 28 mot Liverpool. Men det er et ganske tydelig signal det også. Men vi har alltid Newport. Ja da.
Det er riktig. Minnene har vi. Ja, jeg ser ikke noe grunn til at den skal spille med mindre han må, fordi det ikke er noen andre tilgjengelige. Og det er typisk at en mann avskriver totalt, får en sjanse på et eller annet merkelig vis, og så griper den. Men jeg ser ikke den komme i det hele tatt. Det ville nesten sjokkert meg. Nei. Nei. Man virker heldigvis da, selv om jeg kan jo tenke at du blir nesten mer populær av å ikke lekke sånne ting til Romano i agenten din, fordi det er mange som vil ha han bort, så han leser jo ikke rommet i det hele tatt. Men... Ta med ro, jeg blir. Ja, for det er nettopp det. Ingen grunn til bekymring. Men han virker veldig gira på å faktisk vise hva han er god for, og på å lykkes United. Så om han har i hvert fall riktig innstilling, så... og ikke går rundt og surmuler og lager kvalm, så skal han få lov til å vise at jeg tar feil, han, altså. Ja, jeg er også der, be my guest. Ja. Men den, man prøver jo å knagge ting på alle her igjen, men akkurat han her synes jeg det er krevende å finne håp. Ja, og det virket som Erik ten Hag var alene om at han fortsetter å gi sjansen, og den flammen døde til slutt ut i fjor. Og nå har ingen, altså de nyansatte som har kommet inn, de har heller ikke noe grunn til å skulle ta inn Anthony, med mindre han er vanvittig god på trening eller kamp, og ingenting som tyder på at han har vært det. Ja, det nevnes også Hannibal, og det er vel et avsluttet kapittel, eller? Ja, litt det samme der. Han har fått begrenset med muligheter. Collier var jo foran der etter hvert, og da... Hva er aldersforskjellen på Hannibal og Collier? Og nå knitter det veldig tastaturet til Holt. Jeg bare tenkte at man blir jo veldig sånn nyforelsket og nyfiken når det kommer en ubeskrevet 20-åring inn som Collier gjorde, men hadde det ikke vært for de gule kortene til Hannibal, som man må ta med i regnestykket her, så er jeg usikker på hvem man arrangerer øverst. Mm. Han er ett år eldre. Ja. Men hvis vi hopper litt ut på kanten igjen, da, det er jo Ulrik som melder han til to, eller der har vi for mange kantspillere, og så kan vi ofte som tar hvorfor er det ingen rykter om Pelistri. For det er ganske fullt her, altså. Mm. Noen bør ut. Ja, men det er bare der jeg synes det er overbefolket. Ja. Resten av salen er jo for tynn. Ja, ja. Men der er det for mange. Absolutt, det må noen ut. Man kunne fint kvitte sammen både Anthony og Pelistri uten at det hadde vært et problem, det tror jeg. Ja, ja. Ja. Men i mitt hode fortsatt er det Anthony som skal ut først, selv om det er Pelistri som ryker først. Ja, men jeg har en liten gut feeling på at United føler seg trygge på at det vil komme bud på Jadon Sancho. Mm. Ja. Og du blir jo mer salgbar også i det øyeblikket du tas inn igjen i en tropp. Du har vært med i preseason, du har spilt kamper, lagt konflikten litt død. Det gjør jo at et salg enklere kan gjennomføres, tror jeg. Mm. Jeg tror også det. Og han ser vel kanskje selv at den egentlig er overflødig. Han viser ingenting som tilser at han skal inn og spille fast på det laget der, i den rollen han er best i. Så hvis han at det kan få gode poeng for han, så er jeg enig. Utelukker ikke at han blir solgt innen vinduet stenger. Yes. Har vi... vært runden på vinner og taper. Vi hadde vel da skadene her en taper, ja. Hannibal og Anthony. Ja, jeg tenker det er greit. Ja. Skal vi gå på litt flere spørsmål, Eivind? Ja, jeg vil bare nevne en liten ting til slutt som kunne vært, det er ikke en vinner, men Erik ten Hag er en liten vinner, synes jeg. Fordi vi har snakket mye om det her nå, hvordan hverdagen skal endres for han, og jeg tror den sommeren her har vært noe helt annet enn det han opplevde forrige sesong. Da sa vel Eriksen det i et intervju faktisk at den turnéen her har ikke vært veldig bra, for det er ikke lagt opp for oss som skal spille fotball. Det er liksom det kommersielle som har vært fokuset, og det var utrolig mye reising fram og tilbake og ulike tidszoner og det ene og det andre. Den sommeren her så har det jo vært på UCLA og vært ekstremt fornøyd der, så fornøyd at de har sagt at de sannsynligvis reiser tilbake igjen også neste år. Da har de vært der 3 år på rad, tok felles bilder med alle de ansatte, fasilitetene er helt prima. Og jeg tror, selv om det er jo mange førstedagsspillere som ikke har vært med selvfølgelig, men
med tanke på hva Ten Hag kunne få ut av den oppkjøringen her, sånn rent på treningsfeltet, og ikke minst med tanke på det å bygge relasjoner til disse sjefene som har kommet inn, så tror jeg det har vært terningkast 6. Mm. Og som vi har vært innom flere ganger her, jeg leste i The Athletic at Ashworth var observert etter Liverpool-kampen med en arm rundt skulderen på Erik Ten Hag. Tenkte jeg liksom den følelsen av å ha folk rundt seg da, og kunne snakke med fotballkyndige mennesker, alt som er tatt bort av arbeidsoppgaver som man ikke trenger å fokusere på lenger. Jeg er helt enig med deg, han er en vinner, og så er det opp til han også å vinne fotballkamper, for da blir dette en knallhøst for United. Ja, og på kort sikt så er jeg usikker på hvor dette bærer en. Blir det suksess under Erik Ten Hag? Men på sikt så er jeg så trygg på at dette blir bra. Mm. Og tenk at han bare kan snu seg rundt der han kanskje før måtte bare, åja, jeg må fikse det selv da. Her blir han kanskje oppsøkt av sine folk med dette har vi gjort for deg, eller hva trenger du at vi gjør? Så en soleklar vinner høyt der oppe sammen med Ahmad denne sommeren. Jeg fikk pressa din. Ja, du fikk det. Yes. Som alltid kommer det bra med spørsmål. Ola som lurer på, er dere bekymret for sesongen, eller ser det solid ut? Jeg vet ikke. Har ikke peiling. Jeg er ikke bekymret, men jeg er kjempespent og usikker. Hvordan kommer det til å se ut, og den starten blir så viktig. Kommer riktig ut av startboken her, og det er jeg også usikker på om det er kapabel til å gjøre. Hvordan kommer det til å se ut? Hvem starter? Hvordan prøver de å spille denne sesongen? Jeg har ikke peiling. Hvis ikke det er fasong mot Fulham, da går alarmen, og da blir ikke dette noe moro, altså. Da er det på en måte, da står pressen der med høygaflene allerede før toget har gått, og det er en... Men ligger ikke alltid rette for det? Nei, jeg synes... Fordi, gjør det, mener du? Nei, for at det ikke skal se ut som de er i fasong. For det er... Halvpartene som skal starte har ikke vært med på den. Er Mathias er inne på der, er EM og Co-poengen klare for å starte mot Fulham? Jeg er litt bekymret, det er jeg enig i. Så har du disse skadene på Høylund og Joro som er forstyrrende. Så jeg blir ikke sjokkert hvis det ikke er fasong på det laget. Jeg forventer ikke at nå skal vi få se ny Ten Hag-ball på Old Trafford allerede i august. Men jeg håper jo vi ser et nivå som er godt nok til at de gjør jobben mot Fulham. Det må vi kunne forvente. Mange av de som skal komme rett inn i laget, og som ikke har vært med på preseason, er jo fotballkloke hoder som skal skjønne dette her. Men det som er det jeg er redd for, er at etter sesong 1, hvor ting så bra ut, strukturen var bra, så kom man til en kampen mot Wolverhampton, som vi var på, Eivind, hvor det ikke så ut i måneder siden, hvor det var disse rommene der, hvor jeg bare tenkte at dette var bare en dårlig dag på jobb. Og det blir jo litt rart å sitte og si at ja, det er Evans og Lindeløf sin skyld at de rommene oppstår fordi de faller av. Fordi det var vel Martinez og Varane som i teorien tør å stå etter og gjøre at nettopp det ikke skjer. Da. Så kommer det til å sitte? Jeg vet ikke. For jeg tenker jo i mitt enkle hode at dette sitter så lenge de riktige typene kommer inn. Men det gjorde ikke det i første kamp i fjor. Nå må det ha lært da. Ja, men det jeg forventer er at når Fulham kommer, at United styrer den fotballkampen. Mm. Ja. At du ser at United tar tak i en match og skaper målsjanser og vinner greit. Mm. Og United kan ikke bare se god ut på kontringer mot Fulham. Det må være et grunnspill. Styre matchen. Ja, de skal være... Bosse hele den kampen. Ja. Det forventer jeg. Og så forventer ikke jeg at United i denne sesongen skal gå toe-to-toe med Liverpool og City og kunne være, ha like possession denne sesongen. Det tipper jeg de må jobbe enda mer med. Altså kanskje der er det kontringer som blir gjeldende da. Men mot Fulham hjemme så skal du styre og egentlig ha på papiret full kontroll da. Som de andre topplagene ville gjort. Arsenal og City og Liverpool går ut og styrer og maler litt salaget i stykker. Det må United gjøre. Og løser de det, så er vi jo virkelig inne på noe. For det er jo dette som har vært... Det største problemet de 10 siste årene uten Ferguson. United hjemme på Old Trafford mot laget de skal slå. Trøbler med å dominere, skape nok målsjanser, klarer på en måte ikke å male dem i stykker på samme måte som City og Liverpool har gjort de siste årene. Og jeg synes jeg ser at de prøver på det her i sommer med litt høyere press. Vi har fått
vite at Jason Wilcox, et nøkkelord der, er høyere ball possession. Så jeg tror dette er et fokus, absolutt. Og så tror jeg de første, altså preseason er absolutt viktig, men vi må ikke glemme at det skjer jo uten de viktigste spillerne her, som har vært i EM og Copa America. Så de første ukene her blir jo på en måte preseason del 2, da, i hvert fall for Erik Ten Hag, rent sånn taktisk, å jobbe på feltet, og da har han jo også mulighet til det. For nå er det en uke mellom Community Shield og Fulham, og så kommer Brighton, og så er det Southampton, og så... Er det vel Liverpool? Ja, er det landslagspause før eller etter det? Nå spør du godt, Hans. Jeg tror det er etter, ja, for da er det... Da er det to uker før det er så sent borte, og da må det se ut. Da må det være for sang. 14. september. Ja, helt enig, men jeg synes jo at det ball possession nøkkelordet til Wilcox, jeg synes man har sett tendenser til at når lag legger seg lavt i presisen, og ja, det er bare presisen, man skal ikke ha det som noe fasit med to streker under, men jeg synes at det ser ut som at det har tatt steg. Det er bekymringsverdig at de ikke skårer nok mål utvilsomt, men de kommer til sjansene, og de sjansene er så store at det er på en måte i teorien nødt til å bli mål på sikt. Det må løsne på et eller annet tidspunkt. Jeg er mye mer bekymret når du skårer mål som fremstår mye mer tilfellige og spektakulære, men ikke har et grunnspill som fører deg til dem. Mm. Du kan også ta spisser som har vært linket til United over mange år. Jeg husker Belotti som herjet i teorien, og så jeg målet han putta, så tenkte jeg sånn, dette er jo ikke tillitsvekten, for det er bare sinnssyke skåringer. XG'en er jo så lav, så er han god på å score de målene han skal score på, og svaret ble jo nei. Mm. Så det liksom, jeg vil ikke ha at United putter fra 30 meter at det er det de er gode på. Jeg vil at United skal være gode på å komme til sjansene. Så jeg har, basert på det viset i presisen, så er det mange gode svar jeg føler jeg har fått. Da, spesielt mot Betis. Da synes jeg de var vanvittig gode i den første gangen. Og der synes jeg du er inne på det som kanskje er, om ikke min største bekymring, men det som jeg mener er det viktigste å lykkes med den sesongen her, det å skape den der stabiliteten som vi bare ikke får oppleve. United kan slå hvilket som helst lag i verden, de, med Ten Hag. Det har de vist. Men de kan også tape for hvem som helst. Og det går så i perioder. Altså sånn, plutselig så skårer de masse mål, og så er det andre perioder hvor Høylund ikke får ballen. Mm. Og så er det store rom på midten, og så presser de enormt høyt, og så legger de seg lavt i en slags mellomblokk. Det er så mange sånne. Og det handler jo sikkert om at han prøver å justere underveis og finne løsninger, da. Men kan vi ikke bare få en sesong hvor grunnspillet sitter? Og jeg vil heller ha på en måte en høyere snitt performance da, enn at vi får den der voldsomme berg- og dalbanen, så vi ikke aner hva vi får servert og hva vi skal snakke om her hver mandag i studio. Det er det jeg ønsker meg. Vi vet hvordan City, Liverpool, Arsenal ser ut når de spiller fotball, og gjør de noen endringer selv på sånn mikrodetaljnivå da. For det er jo drømmen. Det er drømmene, og det er jo dit United på sikt skal komme. Jeg forventer ikke at det skal sitte perfekt nå. Dette er jo, det er ikke dag 1, men det er dag 1 likevel. Ja, men han er inne i år 3. Han er inne i år 3. Altså det må ja. Vi... Ja. Den slitasjen er der, ja, altså, absolutt. Nei, men Erik Ten Hag... Men United er i dag 1, på mange måter når det gjelder... Ja, men nå... er det ikke noe sted å gjemme seg lenger. Ikke for Erik Ten Hag, nei. Altså, dette her er... Vi kan ikke begynne i desember og snakke om at nå må det snart... at han må ha tid og sånne ting. Det er det for meg totalt slutt på. Altså, Erik Ten Hags Manchester United-lag skal ha fasong 14. september. Ja, jeg kan gå om på det. Men derfra ut også. Mm. Men det er det jeg også tenker. Det er ikke noe mer. Når du sier at det skal være fasong, så er det skal være... end product fra Ten Hag. Sånn spiller Manchester United. Ja. Mm. Det tar jeg for gitt. Ja, for uansett hvor mange nye hoder som har kommet inn, så er det Ten Hag sitt stempel som skal være det dominerende. Ja. Med krydder fra de andre på en måte. Så det må sitte, for han, den slitasjen er der. Han må bevise noe. Jeg husker jeg sa mye at han kan ikke score målet for de. For i sesong 1 så skapte de mye og scoret mye. Men alt ble borte i sesong 2. Ja. Jeg synes bare det passer litt godt å ta det kritiske spørsmålet fra Petter Weber. Vi har blitt forespeilet at Ten Hag skal ha mindre innflytelse på overganger,
at vi skal se mer på profiler enn navn. Likevel har man altså vært låst på, fast på spillere som Ugarte og De Ligt helt siden juni, i stedet for at man har gått videre til neste profil på lista. Hva er den faktiske forskjellen? Et vindu hvor man henter Sirkse, De Ligt og Masraoui, ville man fått slakt for ett år siden, siden de da er Ajax-spillere, eller spillere som Ten Hag har jobbet med før. Det ligner veldig på tidligere overgangsstrategier. Jeg er ikke nødvendigvis uenig i målene de har pekt ut, men nå er sesongen snart i gang, og vi har egentlig en langt svakere tropp enn vi hadde i fjor. Jeg vet ikke om jeg er enig i det siste. Nei, jeg er enig, men vi har vært litt innom dette her i vår lille chat. Og så er det litt sånn, hvor mange fotballspillere i verden er gode nok til å spille for Manchester United, mener Manchester United? Og så virker det jo litt som at De Ligt, det har jo Ten Hag sagt, at det er ikke en spiller han har kastet inn i denne miksen. Men jeg er enig at det begynner å bli Ajax-tungt, eller Nederland-tungt. Altså, det er nederlendere fra topp til bunn i trenerteamet. Sirkse, De Ligt. Så ja, jeg forstår bekymringen, og så mener jeg at hvis det er Ugarte de vil ha, og de tror de kan få Ugarte, så synes jeg det er riktig å vente. Fordi dette handler jo rett og slett om at Manchester United har ikke pengene til å hente Ugarte. Eller noen andre, for den saks skyld. Nå tipper jeg at Dan Ashworth og Omar Barada jobber intenst med å bli kvitt fotballspillere. Det er hovedfokuset akkurat nå. Van Bissaka må ut. Scott McTominay må til Fulham. Det er Jadon Sancho. De prøver å få inn noe bud på han. Det er der de sitter og jobber intenst nå. Plutselig så kommer det et bud fra Tyrkia på Victor Lindeløf. Hva har det å si for miksen? Det er noe grunn til at det står litt i stampe nå. Men jeg har full forståelse, og jeg er enig i den bekymringen, at det er veldig mange Erik Ten Hag har vært borti før. Ja, det er litt for tilfeldig at det er nederlendere igjen. Ja, jeg skjønner spørsmålet kjempegodt. Og så hadde Erik Ten Hag nå sittet alene sammen med Van der Gag og gjort disse signeringene, så hadde jeg tenkt at de fortsetter på måten her. Men her nekter jeg å tro at hadde ikke resten av gjengen ment at dette var en god idé, så hadde det ikke skjedd. Det hadde ikke blitt noe av. Og nå er det jo sånn at De Ligt er vel nummer 4 på Uniteds prioritetsliste på midtstoppere. Det var Joro, Brantwaite, Todibo. Og de har fått inn en. Brantwaite virker å bli for dyr. Todibo får ikke lov til å hente. Nei. Og da, ok. Hvor, tilbake til det. Hvor mange midtstoppere i verden hever Manchester United? Og at de som jobber med overganger i Manchester United mener at De Ligt kan være nummer 4 på den prioritetslista, det synes jeg ikke er veldig spesielt. Nei. Nei, problemet er bare at med en gang disse spillerne ikke slår til, så står de der svarskyldig. Men det er jo ingen tvil om at United har gjort det vanskelig for seg selv. Ten Hag og United har gjort det vanskelig for seg selv med å gi han så mye makt, og at de linkene er så åpenbare, som gjør at man er skeptisk, og som gjør at presset automatisk blir høyere, og at det blir pekt tilbake på Ten Hag med disse Nederland-linkene. Og det har også vært mye spekulasjoner om den agentmakten, og at det er agenten til Ten Hag, og denne agenten, altså spillernes agenter, og så virker det kanskje litt overdrevet, men det støyer da, det unødvendige presset det medfører, det er en negativ ting. Det var veldig fint, det var en eller annen, og det, jeg husker ikke hvilken kilde det var på det heller, men jeg så en eller annen tweet om at noen mente at Ten Hag ville ha Masraoui inn for å få Antony i gang. Den orker jeg faktisk ikke. Hjelperytter. Ja. Men igjen, det synes jeg er et godt spørsmål. Jeg synes det er legitimt, skjønner hvor det kommer fra, og jeg er enig. Tenker jo tanken selv, uten at man nødvendigvis konkluderer med at det er riktig, så er det det plager meg opp på en måte. Og så blir jeg ekstra bekymret hvis Erik Ten Hag også er Uniteds manager neste sesong, at du fortsatt da driver og er på Nederland-shopping, da synes jeg det er rart. Men så skal det sies, en ting er passe, men de kommer jo ikke liksom rett alle sammen her, men vi får se.
Skal vi ta et par til? Ja. Hvem tror dere kommer inn før 1. september? Skriver Christer. Han mener vi trenger vel svårt fortsatt 4-5 for bedre bredde. Men vi må i hvert fall ha inn 1 eller 2. Ja. Hvem setter dere penger på? Vi skal jo åpne disse konfluttene 1. september. I år blir jeg fjorårets Eivind. Ja, det tror jeg ikke du skal sette penger på. Men jeg tror det kommer inn 3. Jeg tror Rogarte, Masraoui og De Ligt kommer. Ja, ja. Og da, ja, da hvis United sitter igjen da med 5, og det er de spillerne med tanke på alder, profil og sånt. Og utgangspunkt, hvilke midler de hadde. Ja, ja, ja. Ja. Da har Manchester United hatt et godt overgangsvindu. Langt over det jeg hadde forventet. Mm. Ja. Og så skal man da trille terningen i mai, ikke i august, men sånn. Men et eller annet inntrykk av et vindu, så ser det. Og så tilbake til det, det er ikke sånn at de andre konkurrentene til Manchester United heller handler som fulle sjømenn her. Det er ikke lett, altså. Det er et krevende marked, vanskeligere enn noen gang. Så at United allerede har fått kloa i 2 er ganske bra. Og så tror jeg vi ser en dominoeffekt ganske rart. Det virker som at Wan-Bissaka nærmer seg veldig å dra til West Ham. Plutselig så kommer Scott McTominay og hva er det du lurer? Nei, jeg tror bare at du sa at vi ser det ganske rart. Ja. Og da har vi begynt å le ganske raskt. Så prøvde jeg å holde maska. Ja, og så begynte jeg å le, da måtte vi bare oppklare ja, det. Beklager, det helt, nei, det går så bra. Og det var ganske rart. Neida, ganske raskt med Wan-Bissaka til West Ham. Plutselig er Scott McTominay i Fulham. Og da er jo disse midlene der. Ja, da kan de handle raskt. Og vente med å slippe McTominay til etter serieåpninga da. Ja. Så vet vi hva som skjer. Ja, ja. Men vi skreik etter at midtsoplass måtte forsterkes. Vi har skriket etter at midtbaneposisjonen må forsterkes, og ideelt sett også på topp. På topp har vi fått det. På midtsoplass har vi det kanskje. Nei, ja, på sikt. Mens på midtbaneplass så er det liksom Koller som er håpet. Og det er for tynt. Ja. Så Ugarte må jo inn her. Eller en midtbanespiller som er klasse. Det må inn. Du har tippet 25 mål på Rashford. Ja. Felix spør Fredrik, hvor mange målpoeng tror vi Ahmad kommer til å få i år? Jeg sa 15-20 i en episode. Ja, 15 eller 20? 20 da, for det er målpoeng. Vi snakker jo assist og mål. Så 20. Ja, 14. Men det er mer komfortabelt om å si 15-20. Men jeg har vært konkret på 25 på Rashford nå. 10 pluss 10 er absolutt mulig for god gutten Ahmad. Ja. René, tror jeg det er, eller Rambo. Karsten Vareholm er United-fan. Det hadde vært en magisk hedersgjest. Er han det? Ja. Ja. Vi er i dialog. Men han er midt i sesong. Er det? Jeg sendte forespørselen i går altså, men, du skjønner du er litt i Paris her nå. Men er det hard? Du flyr ned du? Det er ikke noe problem. Jeg må ha med meg en av dere da, så at jeg føler meg trygg nok. Men vi har fått beskjed om å komme tilbake i september. Så hvis ikke det skjer noe kjapt da, René, så får du minne oss på det. Ja, og så kan jo Uno også sette seg noen nye mål for sesongen som kommer. Vi er snart ferdig med vår preseason, og en av de kan jo være å levere flere den sesongen-episoder som vi startet veldig bra med. Ja. Hadde vel både Moyes og siste til nei. Hadde vi ikke Fangal? Vi hadde den ene til Moyes og den første til Fangal. Ja. Og nå sitter Fredrik og tenker på hvilken sesong er det jeg har valgt. Dere får bestemme, jeg vet ikke. Dere får bestemme, jeg er med på det. Jeg synes det er kjempegøy å spille inn den sesongen episoder. Men det har jo stoppet litt potensielt på grunn av meg, fordi at jeg har tenkt feil, som jeg har delt her mange ganger. Forrige sesong lager jeg ikke. Nei. Men Stian vil da ha alle sesongene post Fergie. Så vi kan jo jobbe med det som et mål. Jeg vet ikke om vi klarer alle de på en sesong, men noen sånne varianter må vi kunne klare. Mens jeg sitter her, så ble jeg fysen på en solskjær-sesong, ja. Den første til solskjær. Ja, 96-97.
Nei, nei. Nei, som manager. Oh, ja. Ja, ja. Når han leder oss til andre plass der, og var ikke, var ikke det mye gøy? Så man husker litt sånn på en rar måte, fordi det var korona og... Ja, vi må ha et seminar, skjønner jeg. Ja. Hvor, får... hvor er vi har disse seminariene igjen? Nei, det er vel på noe høyfjellshotell, ikke det? Jeg pleier å være det. Ja, ja. Nei, det er null stress. Koser oss hvert der. Ja. Er vi igjennom? Ja. Vi er igjennom. Du, t-skjorte? Skulle du dele ut en t-skjorte? Ja, takk. Vær så god. Ja. Hvem skal få t-skjorte? Jeg heller mot det lange innsendte Nederland-bekymringen. Var det Petter han heter? Det er Petter Weber. Han har sendt inn en del spørsmål før, så hvis du har en Uno t-skjorte liggende i skapet hjemme allerede, Petter, så får du være ærlig på det. Men ja, Petter Weber, ta kontakt. Og gratulerer ikke minst. Tenk, det nærmer seg litt alvor. Jeg trenger litt alvor jeg nå. Mm, ja. Ikke bare sånne der fyrverkeri etter scoring og sur bort i USA. Nå vil jeg ha ordentlig fotball. Det nærmer seg. Generalprøven er på Wembley på lørdag mot Manchester City. Og så smeller det mot Fulham fredagen etter. Og vi henger på, vi. Vi gjør det, gutter. Takk for at du har hørt på Uno. Og så høres vi igjen straks.